Gode tips. Det gode tipset er for det første å gjøre det beste dere kan i alle fag. Fordi mange tror at psykologi har ikke matematikk, og det er i hvert fall ikke naturfag, og ikke engelsk, men det har alt det. Det har til og med etikk, sant? Etikk hadde jeg sikkert ingenting av omtrent. Det å kunne tenke kritisk er veldig viktig. Han André Spiker, vet ikke om dere har hatt han, han var veldig opptatt av dette med årsak, virkning, kontinuitet, bakenforliggende årsaker. Og sånn tankegang er det hele veien på psykologi, fordi det er vitenskap. Så det lærer dere å tenke kritisk. Vær kritisk til det dere ser i media. Ser dere 20% av elevene i videregående sliter med depresjon, så må dere stille dere kritisk til den høye prosenten. Så hvis dere begynner der, ser litt media, hva er da forskning på psykologi, depresjon og sånne ting, og stiller dere litt kritisk til ting. Hva slags type studie er dette her? Jeg vet at dere ikke har hatt så mye metode enda, men det skal dere kanskje ha. Bit dere merke i det, for dere får veldig mye gratis hvis dere interesserer dere litt og tar litt tak selv. Okay. Ja.